Så skal vi til kveldens utsolgte aha-konsert I Oslo Spektrum. En spesiell opplevelse for mange tilhengere som nå vet at bandet legger opp. I kveld kunne en se på enkelte fans at aha snart kommer til å legge opp. De mest ihuga hadde reist fra andre siden av jordkloden for å oppleve Norges største pop-eventyr. We've been AHA fans for over 20 years, and this is a huge moment for all of us. But they're quitting next year. Oh. Yeah, but they will remain alive in our hearts forever. Italy, you made your own rules. You have excuses, the ones that you choose. Med et nytt album I bagasjen tok det ikke lang tid før de ville vise at de fremleis kan lage popmusikk. Neste år setter jeg I gang sin store avskedsturné med mer enn 100 konserter over hele verden. Da får en trolig høre enda flere av de store 80-tallslåtene.